Ja, Lena. Buongiorno, buongiorno. Ciao. Ciao. Bella. La mera sta bella. Grazie. Grazie mille. Det bästa. Det är det bästa vi ser. Det är då spist vi. Var det deilig med stillet? Til frokosten? Det var... Jeg vet ikke, jeg blir ikke så klein av stillet. Jeg er litt sånn, jeg prøver å nyte det. Ja, jeg blir veldig klein av stillet. Jeg var bare sånn, ja, det var litt deilig å ikke snakke. Fordi... Nei, du kan ikke... Det var ikke så mye snakke, men alle spiste. Du sa at de spiser sånne her kjeks. Som du dipper i kaffen og sånn, og det er ikke sånn, det er ikke pratemat. Nei, det er ikke pratemat. Det er konsept. Ingen i min familie spiser frokost. Alle drakk kaffe mens jeg spiste masse mat. Jeg hadde sånn skikkelig masse mat ute på bordet. Ingen av dem spiste, ingen av dem hadde engang fat. Oi, oi, oi. Jeg bare satt der liksom med en av dem som fat. Alle satt der med sin kaffekopp. Vi har mistet gruppen vår. Ja. Og der er han. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right side of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm. Said it was one of my friend's songs. Do you wanna drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar. Then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on kaldt i Italia også, altså. Jeg tenkte å ta med shots, for det er jo syden. Velsøng om en sorg, om en pie Ingeborg, som for evig har vært knust mitt unge hjerte. Og med tårer her jeg står, mens min harpe langsomt slår. For jeg ville synge ut min smerte. Takk, takk. Nei, det var et svagt ledd inn der. Ja, det var et svagt ledd, ja. Filmer du meg fortsatt? Ha det, vloggen. Brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Brygge ånde, inn i luft. Hvor gammel var den dette brygget? Den var fra 2016, men nei. Så kan den være 1800 år? Ja, jeg tror den var 1800 år, han ble laget. Han var veldig gammel. Han har hatt 1000 års jubileum i hvert fall, det. Jeg tror det er en der borte, oi. Ja. Nei, shit. Gud, faen. Skulle vi til hvert fall. There is another church with another Jesus. We'll be right back.
tries to kill the officer. The officer wins. The murder wins. And he kills everybody except the officer. But what if can the murderer kill the whore? The murderer can kill the whore. Okay. And the whore was once.